Velkommen til TV Øst. I dag skal jeg ta dere med på en liten tanke om forholdet mellom Gud og menneske. Gud hadde jo skapt menneske. I dag jo også veldig tvil om Gud har gjort det noen gang. Men det har Gud gjort. Han skapte menneske. I sitt bilde, står det. Og det er veldig viktig da at mennesket, det skulle holde seg nær til Gud og være i kontakt med Gud. Men så opplevde jo de, Adam og Eva, den første tiden, at de ikke holdt seg til det Herren hadde sagt. Gud hadde sagt at jeg har plantet en hage til dere her i Eden, og nå kan dere spise av alle trærne som vokser i hagen. Men det er ett tre dere ikke må spise av, og det er tre til kunnskap om godt og vondt. Og det var akkurat der som Adam og Eva falt. Og det er merkelig det, når det er et bud eller et forbud, så trekkes mennesket til akkurat det som er forbudt. Og det kommer av det fallet som Adam og Eva hadde i begynnelsen. Det fallet trengte igjennom til alle mennesker, står det, Adams fall trengte igjennom. Derfor har vi alle synda og mangler Guds ære. Det er derfor vi har den samme trangen å dra til det som ikke er lov, eller det som ikke er bra, det som ikke er godt. Men når Gud hadde plantet denne haven i Eden, så hadde han gjort alt skjønt og godt, men han ville at mennesket skulle ha sin egen frie vilje til å velge. Derfor hadde han plantet et tre som heter kunnskapens tre, og han sa det for dere ikke lov å spise. Til de kunne spise av alt det andre, bare ikke det tre der. Når de spiste av det, så ble det en konflikt, det ble en adskillelse mellom Gud og menneske. De var ikke på bølgelengde lenger. Da Gud kom ned i haven så for å besøke den, sånn som han pleide å gjøre, så sprang Adam og gjemte seg. Og Gud måtte rope på Adam og sa, hvor er du, Adam? Han lekte gjemsel med Gud, han flykta bort ifra Guds åsyn. Og så kommer bekjennelsen fram at han hadde synda, og han ble utvist ifra Edens hage. Så du kan si at fra den dagen av så har mennesket vært adskilt fra Gud. Men Guds ord, som er Bibelen, det forteller oss om en historie som er helt unik. Det var nemlig evangeliet om Jesus, det nye testamentet. Gud hadde gjort en plan ferdig i himmelen. Han var villig til å gi sin egen sønn for at menneskene skulle bli frelst. Og Jesus, det står om han ga avkall på himmelens herlighet, tok en tjeners skikkelse på seg og steg ned. Og hvorfor han steg ned, det var for å dø i ditt og mitt sted, sånn at vi kunne bli frelst. Og da blir vi da stilt til ansvar overfor Guds ord. Gud ønsker at vi skal følge det han har skrevet, det han har sagt. Vi skal lese et skriftsted her. I Jakobs brev, det første kapitlet og det 22. verset. Men vær ordets gjørere, ikke bare deres hører. Ellers vil dere bedra dere selv. Og jeg skrev her lydighet mot evangeliet. Det er i grunn det er snakk om. Men så lenge mennesket ikke er født på ny, ikke har sagt ja til Jesus, så ligger evangeliet der, og Bibelen i sin helhet, ligger som en lukka bok for ditt åndelige menneske. Du forstår det ikke, men du ser en hel del bud og regler og ting du ikke kan følge. Men når du blir født på ny, så får du se noe i Guds ord som er det som gir deg liv og overflod av liv. Og det å ikke følge Guds ord, det å ikke søke Jesus, det er å bedra deg selv. Du sier at du ikke trenger det, du har god nok moral som den. Ja, men du kommer ikke til himmelen på en god moral.
Du kommer ikke til himmelen om du aldri så god. Det bare en vei til himmelen, og den gjennom Jesus. Han som sier, jeg veien, jeg sannheten, og jeg livet. Og ingen kommer til Faderen uten gjennom meg. Så det veldig viktig at vi velger rett her. Og vi skal lese litt grann igjen. Vi skal lese i Johannes 7 og vers 17. Om noen vil gjøre hans vilje, da skal han kjenne om læren av Gud, eller om jeg taler av meg selv. Og Matteus 7, 21. Ikke en hver som sier til meg, Herre, Herre, skal komme inn i himmelens rike, men den som gjør min himmelske fars vilje. Dette her et veldig aktuelt skriftsted, begge disse her. Det står at det den som vil gjøre av Guds vilje, han skal kjenne om læren av Gud. Altså, du må ta dette skrittet og bli frelst. Du må bli født på ny, sånn som Jesus sa til Nikodemus. Du må bli født på ny, sa han, og uten at du blir født av vann og ånd, så kommer du ikke inn i Guds rike. Men når du blir født på ny, sier ja til Jesus, så skal du kjenne at læren av Gud. I dag så lever vi i en tid som full av forskjellige lærdomsvær, som vi kaller det, og som Bibelen også kaller det. Lærdomsvær. De forkynner forskjellige budskap som ikke stemmer med hverandre. Og det veldig viktig at du født på ny for å forstå dette her. Som et religiøst menneske, som en som bare følger med fordi at mor og far var frelst, eller naboen frelst, så holder ikke det. Du vil ikke kunne skille mellom det som Guds vilje og ikke Guds vilje. Men den som vil gjøre Guds vilje, står det, han skal kjenne at læren av Gud. Og så jo det som vi har stanset med mange ganger når vi forkynner, at det ikke nok bare å sitte og høre, og det kjenne Guds ord, og vite hva det står der, og alt det her. Men det å følge det, det å gjøre det som står der, være ordets gjørere. Det viktig. Så leser vi litt igjen, da kommer vi inn på et spesielt emne som veldig, veldig viktig å ha. Romerbrevet 10, vers 10. Det gjelder tro. Med hjertet tror en til rettferdighet, med munnen bekjenner en til frelse. Og i Markus 16, 15-16, eller 15 i alle fall. Og han sa til dem, gå ut i all verden, og forkynne evangeliet for all skapningen. Og da, det neste verset, kan vi jo godt sitere her. Den som tror og blir døpt, skal bli frelst. Men den som ikke tror, skal bli fordømt. Og her det faktisk sånn at troen skiller menneskene fra hverandre. Dersom ikke du tror på Jesus og mottar Jesus, så blir du en kategori av mennesker, mens den andre kategorien tror på Jesus, tar imot det ordet som han har talt, og så blir du rettferdig gjort, så det. Du ikke rettferdig selv, for det kaller vi for egenrettferdighet. Men egenrettferdighet, den holder ikke, og du greier ikke heller å leve der. Men du blir rettferdig gjort ved det Jesus gjorde for deg på Golgata. Og det står at det med hjertet du tror. Det også en litt merkelig tanke, fordi at vanligvis så tror vi med hodet, vet du. Når du ute og skal besøke en venn eller veninde, så står du på bussholdeplassen og tror at bussen kommer. Det tror det også. Når du skal sette deg på en stol, så tror du at stolen holder, og du setter deg på stolen. Det en form for tro det også, det en sanselig tro, og uten den troen der så kan du ikke eksistere. Det skjønner du sikkert. Og på samme måte i den åndelige verden, hvis ikke du har den åndelige troen som ikke ligger i hodet, men i hjertet, hvis ikke du har den, så kan du heller ikke eksistere i et kristenliv. Da blir du bare en religiøs som følger en eller annen form for religion. Men å bli født på ny
å få den åndelige troen inn i hjertet sitt, det er å bli en ny skapning. Og i den forbindelsen står at det gamle, det er forganget, og alt er blitt nytt. Alt er blitt nytt. Vi skal gå til noen mer skriftsteder. Når du finner ut at du vil bli frelst, og at du tror på Jesus, at du tror at det han gjorde på Golgata er også for deg, så må det skje som vi leser her, nemlig en omvendelse. På pinsefestens dag så vet vi at det skjedde et under på den øvre salen der hvor disiplene og flere andre var samlet, 120 stykker. Da falt den hellige ånd, og de ble døpt i den hellige ånd og ild. Og så kom det en hop med mennesker rundt, og de sa det at hva skal vi gjøre for å bli frelst? De forsto at disse her hadde fått noe mer enn det de hadde selv, så de sa, hva skal vi gjøre for å oppleve dette? Hva skal vi gjøre for å bli frelst? Vi ser at dere har blitt noe helt annerledes enn dere var før. Dere har fått en kraft og en styrke, og det er helt et annet liv. Og da svarer Peter, her i Apostlenes gjerninger 2:38. Peter sa til dem, omvend dere, la dere alle døpe på Jesu Kristi navn til syndernes forlatelse, så skal dere få den hellige ånds gave. Det var et veldig budskap egentlig. Og jeg ser her at her pakker ikke Peter inn budskapet. Han sier ikke at det bare omvender, så får vi se hvordan det går etter hvert. Nei, han gir dem hele pakka med en gang. Omvend dere, og enhver av dere la seg døpe. I dag så er det veldig ofte sånn at hvis menneskene har kommet til troen og tatt imot Jesus, ja, så får de vente et halvt års tid før de kan bli døpt, eller de skal prøves først. Men dette stemmer ikke med skriftene. Det bør skje nesten i samme momentet. De tar imot Jesus, og så blir de døpt. Det skjedde med Hoffmann ute på den øde vei til Gaza, når Philip forkynte evangeliet for han, så leser Philip fra profeten Esaias om han som er såret på våre overtredelser og knust på våre misgjerninger, og da spør denne Hoffmann om hvem sier profeten dette. Og da står det at Philip forkynte ham hele evangeliet om Jesus. Og når du får hele evangeliet om Jesus, da får du hele pakka. Og da sier plutselig Hoffmann, når de kjørte forbi et vann der, så sier han, her er vann nok, her er vann. Hva er det hinder for at jeg kan bli døpt? Og da svarer Philip, tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje. Det er nemlig ikke dine egne anstrengelser som gjør deg kvalifisert til å bli døpt heller, men det er Jesu nåde. Det er troen i ditt hjerte som åpner vei for også å oppleve en dåp i vann. Og så kommer bekjennelsen der neste skriftsted her. I Matteus 10:32. Derfor vær den som bekjenner meg for menneskene, han skal også jeg kjennes ved for min far i himmelen. Bekjennelsen, vitnesbyrdet. Det er ikke sikkert du har frimodighet til å stå frem i store forsamlinger og vitne om Jesus, men du har venner, kamerater, veninder, familier som du omgås. Fortell, jeg har tatt imot Jesus, jeg har blitt frelst. Og så er det jo det, når du blir frelst, så får du lyst til å være sammen med mennesker som er frelst. Du får lyst til å være sammen med noen som har opplevd kanskje litt mer enn deg, og så er du higen etter å vite mer og få tak i mer, og dermed så er menigheten der. Guds menighet, det er jo stedet for alle de troende, der det kan være til oppbyggelse for hverandre og til hjelp, og der de kan hente kraft for å gå ut og bringe evangeliet også til andre mennesker. Det er veldig, veldig viktig. Så vi skal gå til neste skriftsted. Det er i Markus 16:16, som jeg allerede har sitert, at den som tror og blir døpt skal bli frelst, men den som ikke tror skal bli fordømt.
Det nok mange som har studert litt på dette ordet her, at den som tror og blir døpt skal bli frelst. Frelse, det et vidstrakt begrep egentlig. Det det samme som å bli reddet, tatt hånd om, bevart. Og det greske ordet her, sozo, det har mange forskjellige nyanser. Men frelse, det har en begynnelsesfase, en bevarende fase og en avslutningsfase. Begynnelsesfasen når du gir livet ditt til Jesus. Si, Jesus, frels meg. Kom inn i mitt hjerte. La meg bli født på ny. La meg få oppleve det du har gjort på Golgata som et verk du har gjort for meg. Det den begynnende frelsen som du kan ta imot. Og så har du en bevarende frelse. Det hele veien. Du kan legge hver eneste dag fram for Jesus når du ber om morgenen og sier, Jesus, i dag skal jeg bort til det, jeg skal gjøre på jobben, jeg skal gjøre det. Nå må du hjelpe meg, Jesus. Nå må du bevare meg, beskytte meg. Og så lever du i denne frelsen. Og så det jo et skriftsted som har forvirret mange, og mange sier at du går ikke an å vite at den frelst før den skal ut av tiden og inn i evigheten. For det et skriftsted der som står at den som holder ut inntil enden, han skal bli frelst. Så det der en avsluttende fasen på frelsen. Alt dette betyr at du kan ha begynt bra, men fordi du en gang bøyde dine knær for Jesus og sa ja, så det ikke sagt at du går ut av tiden i den samme situasjonen. Du må leve der og holde ut inntil enden, leve i frelsen. Om du lever i frelsen i 10 år, og så sier farvel til Jesus og går ut i verden igjen, så når du ikke himmelen. Da mister du den frelsen som du en gang tok imot. Så bevar den frelsen Gud har gitt deg. Om du ikke frelst, så ta imot begynnelsesfrelsen, startfrelsen, si ja til Jesus. Om du frelst, så har Jesus med deg hver eneste dag. Han vil bevare deg, beskytte deg og hjelpe deg. Og så vet du det at når dagen kommer og du skal ut av tiden, så frelser han deg inn i sitt evige rike, står det. Og det himmelen. Vi skal gå videre og lese litt grann igjen. Da kommer vi inn på det som har med en dåp i den hellige ånd å gjøre. Og det veldig viktig, forstår du, for uten en dåp i den hellige ånd, så kan du ikke komme inn i det som Gud virkelig har gitt i sitt ord. I Apostlenes gjerninger 2:4 så står det, da ble de alle fylt med den hellige ånd, og de begynte å tale i andre tunger, alt ettersom ånden ga dem å tale. Og i 1. Korinterbrev 12, vers 13, der sier Paulus at med en ånd ble vi alle døpt til å være ett legeme, enten vi jøder eller grekere, treller eller fri, og vi har alle fått en ånd å drikke. Altså, denne opplevelsen som de fikk på pinsefestens dag, det en opplevelse som alle de troende kan få. Når vi har andre skriftsteder som hvor det står taler vel alle med tunger, har vel alle den og den nådegaven, da det snakk om de åndelige nådegaver, tunger som skal tydes og så videre. Men en åndens dåp som vi leser om her, det for alle de troende, og den veldig viktig, for det den som ga dem kraft. Før de fikk denne kraften, så sa Jesus, bli i byen til dere blir ikledd kraften ifra det høye. Og når de fikk denne kraften, når de opplevde det som vi kaller pinsedagsopplevelsen, da sprengte de grensene. Da gikk de ut og forkynte evangeliet om frelse, og på en dag så ble 3000 sjeler frelst. Ja, det evangeliet. Det evangeliet. Vi skal ta med oss et skriftsted til før vi gir oss her. Og det gjelder om det skriftet som gjelder om å følge Jesus. Det ikke så vanskelig å følge Jesus når du har fått oppleve det som vi har vært inne på her, og Guds ånd har tatt bolig i hjertet ditt, og du lever i troen på Jesus, så det helt naturlig å følge Jesus. Men vi skal lese Lukas, det 9. kapittel, og det
23. verset. Han sa til alle, om noen vil komme etter meg, må han fornekte seg selv, og hver dag ta sitt kors opp og følge meg. Det er feil å kunne fortelle mennesker at når du blir frelst, så vil du ikke møte noen motstand. Du vil ikke føle noe som er tungt og vanskelig lenger. Det er å føre folk bak lyset. Du vil møte motstand, og du vil komme til det punktet i ditt liv der du møter stormvær, slik som de som bygde huset, disse to menn, vet du, en forstandig og en uforstandig. Den forstandige bygde på fjell, og den andre bygde på sand. Men stormværet kom over begge hus. Så stormene i verden, de vil komme over oss. Vi vil oppleve at det er stormer, sykdommer, plager og alt vil komme. Men allikevel så vil vi følge Jesus. Vi vil følge hans ord. For eksempel når det gjelder helbredelse, så leser vi Guds ord. Ved hans sår har vi fått legedom. Og som Peter sier, ved hans sår er vi lekt. Og i andre situasjoner som vi kommer også opp i, så leser vi Bibelen. Den gir oss svaret, og så følger vi det Jesus har sagt. Og så opplever vi at vi lever i en frelse som holder. Den frelsen vi kom inn i den dagen vi sa ja til Jesus, den holder oss gjennom hele livet. Og når vi går ut av dette livet, så går vi inn til en evig frelse i himmelen. Gud velsigne deg også til å si ja til Jesus, gå inn på disse områdene og få kjenne at Jesus Kristus er i går og i dag den samme, og han forblir det til evig tid. Amen.